Hei, velkommen til dette lynkurset på IJ. I dag skal vi se på teksting av film. Det finnes mange måter å tekste filmer på. Du kan bruke ditt redigeringsprogram, eller du kan bruke spesielle apper på mobiltelefonen din eller nettbrettet. Men det vi skal bruke i dag, det å bruke YouTube sin tekstfunksjon for å lage en tekst som du kan laste opp hvor som helst hvor filmen din skal være. I dag har jeg en film ferdig redigert her på min mobiltelefon. Den overfører jeg til min Mac eller PC, og fra den laster jeg opp til YouTube, hvor jeg kan gjøre selve tekstingen, og da kan jeg bruke Mac'en eller PC'en og tastaturet der. Det mye enklere enn å bruke tommelfingeren på den bitte lille telefonen her. Da har vi den ferdig redigerte filmen overført til PC eller Mac liggende her, og vi skal laste den opp til YouTube for å gjøre selve tekstingen inne i YouTube sitt skaperstudio. Det er viktig å passe på at du logget inn på riktig konto, sånn at du kan få lov til å laste opp filmer. Og selve opplastningen gjør vi her med å trykke på den knappen der. Sånn, her er det bare å dra og slippe filmen sin rett opp på ikonet og vente til den ferdig lastet opp. Her kan du fylle ut det du trenger, finne på en titel på filmen din, legge en liten kort beskrivelse, klippe deg gjennom og huka om filmen laget for barn eller ikke. Det viktig, ellers så får du ikke lov til å publisere filmen din. Sånn, og så må du velge om du skal legge filmen din offentlig, eller ha den som privat eller ikke oppført. Og her er det lurt å velge enten privat eller ikke oppført, inntil du ferdig med tekstingen, og helt sikker på at du skal publisere filmen. Lagrer innstillingene dine og gå videre. Da har jeg lastet opp filmen, og vi kan se alle de andre filmene mine, og den nyeste filmen den ligger øverst, og det den vi skal tekste i dag. Og på siden her så ser jeg menyene som gir meg forskjellige valg, og det vi skal bruke for å tekste filmen, det den som heter undertekster. Så jeg klikker meg inn der, og klikker meg videre på den filmen som skal tekstes, og trykker her borte på legg til. Jeg må velge knappen lag ny teksting. Og da har jeg kommet inn i YouTube sitt tekstbehandlingsverktøy, eller der vi skal skrive teksten vår. Og dette kan dere se, dere kjenner dere litt igjen fra filmredigering. Her nede ser dere en tidslinje. Dere ser spilleplay-knappen, og dere ser spillehodet som bestemmer hvor i filmen vi er. Og her oppe skal vi skrive inn de nye tekstene våre. For å skrive inn tekst må vi først høre hva som blir sagt på filmen, så vi trykker på play-knappen og hører den første setningen. Hei, velkommen til dette lynkurset på IJ. I dag skal vi se på teksting av film. Teksten, den skriver vi her inne. Hvis dere ønsker å tvinge inn et linjeskift, så kan dere gjøre det ved å trykke der hvor du har linjeskiftet, sett muspekeren der, holde skiftknappen inne, og så trykke Enter. Og da får dere inn et linjeskift i teksten, så at den linjedelingen og linjefallet blir riktig. Når du har skrevet ferdig tekst, trykk Enter, og så legges teksten på. Her kan vi se at teksten går fra 0,3 til 0,5 sekunder, og vi får en liten bolk her nede som forteller oss hvor i filmen teksten er. Det kan være lurt å flytte på spillehodet og høre etter om teksten ligger på riktig sted. La oss se. Hei, velkommen til dette lynkurset på IJ. I dag skal vi se på teksting av film. Her ser jeg jo at teksten skal komme på mye tidligere, så jeg tar og trykker på den lille tekstbolken og drar i disse blå kantene her, som gjør at jeg kan bestemme akkurat hvor teksten skal begynne og hvor den skal slutte. Sånn. Så kan jeg spille meg videre. Det finnes mange måter å tekste filmer på. Du kan bruke ditt redigeringsprogram, eller du kan bruke spesielle app. Skriv inn en ny tekst. Pass på at teksten på riktig sted. Her kom den litt for sent, skal vi. Så jeg må justere teksten ved å dra i disse blå kantene. Dere kan også se her nede ganske tydelig hvor lydbølgen en, og det ofte sånn at du kan justere den teksten etter de små bølgene dere ser her nede. Det finnes mange måter å tekste filmer på. Du kan bruke ditt redigeringsprogram, eller du kan bruke spesielle app. Og sånn jobber du deg bare videre gjennom hele filmen. Passe på at justering og timing riktig ved å dra i disse kantene her. Og når filmen ferdig tekstet, ja, da trykker du på lagre endring. Og da har vi fått teksten ferdig tekstet
Vi kan skru teksten av og på ved å trykke på det lille ikonet her. Sånn. Og la oss spille av filmen og se om teksten er på. Hei, velkommen til dette lynkurset på IOD. I dag skal vi se på teksting av film. Det finnes mange måter. Dette ser bra ut. Hvis du har lyst til å endre på teksten din, hvis du har gjort noe feil, så må du bare trykke deg inn her hvor det står norsk. Gå inn, velge rediger. Og så gjøre endringene som du trenger å gjøre, og lagre endringene på nytt. Så. Da publiserer du filmen på nytt igjen med ferdig retta tekst. Nå har jeg gjort tekstingen ferdig her i YouTube sitt skaperstudio, og det du kan få til nå, det er å laste ned den ferdige tekstfila di, og laste den opp til andre steder. For eksempel, hvis du vil ha filmen på Facebook, så kan vi ta denne teksten som vi har lagd nå, laste den ned, og laste den opp igjen, og den samme tekstingen kommer på filmen. For å laste ned teksten slik at vi kan bruke den på andre nettsteder, ja, da må vi gå her på handlinger. Veldig et av formatene, SRT er kanskje det vanligste. Det som skjer da, er at vi får et tekstdokument med tidskoder. Og dette tekstdokumentet, det kan lastes opp i andre plattformer, for eksempel Facebook. Dette her, det er en utrolig effektiv måte å tekste film på. Du kan også legge inn andre språk, for eksempel samisk, eller nynorsk, eller engelsk, slik at den som ser filmen kan velge selv hvilket språk de vil ha tekstene sine på. Lykke til med teksting!